Helt siden jeg har vært liten, så har jeg vært nysgjerrig. Så flink du betyr. Hvis det er et eller annet jeg ikke forstår, så vil jeg forstå hvordan verden faktisk henger sammen. Den nysgjerrigheten er med på å drive meg til å komme opp på den fjelltoppen jeg ikke har vært på før. Kanskje se verden generelt fra en ny vinkel. Kontoret jeg jobber på i Cinderella ligger på Misund, en perle av en øy utenfor Molde, rett ved siden av havet. Jeg har alltid likt å skru opp ting og se hvordan det fungerer før du setter sammen igjen. Det som er så fint i Cinderella er at du får utnytte den nysgjerrigheten hvis du har en idé om at noe kan fungere på et helt annet punkt enn det du egentlig jobber med. Og jeg føler at der jeg jobber nå, så får jeg lært veldig mye. For meg så er det veldig viktig å ikke være fastlåst i et spor, men at du kan utforske løsninger uansett hva retning det du ser det kan ligge. For den som er interessert i natur og fjell og fine turer, så er Misund en av verdens fineste plasser å bo. Tenk på noen nye turer vi kan gå med han også. Kan vi prøve noen av de her andre Misund-trappen? En rød tråd som går gjennom hele organisasjonen til Cinderella er ordet frihet. Vi lager jo produkter som gjør det mulig for folk å kunne bygge for eksempel hytte på et fjell, uten at sanitet skal være et problem. Å jobbe i Cinderella gir meg veldig mye. Jeg får en frihet til å bestemme hvordan min egen arbeidsdag skal se ut. Selvfølgelig under ansvar. Ganske enkelt så får du et fritt liv.